Jeg er Jonny Bjørnseth. Jeg er daglig leder og aksjonær i Vestnes. Vestnes er en familiebedrift lokalisert i Florø. Vi har drevet med skipsbygging her i mange år. Vi har en offshore-base. Vi driver mye med fisk. Så marine næringer er veldig viktig for Florø som by. Vestnes ble startet på 80-tallet av far min, mor min og bror min. Jeg kom inn ca. 10 år etterpå, og har vært med siden da. Far min han begynte som ungdom innenfor skipsbygging på verft i Florø. Og han tok med seg det her til oss. Vi leverer komplette innredninger av skip, rigger, alt som flytende. I tillegg så innreder vi kontorlandskap, hotell. Offentlige bygg og skoler. Og vi har fokus på en bærekraftig fremtid. Vi har datterselskap i Frankrike, Polen og India. Så vi er en internasjonal bedrift. Farmen og mor mi var uredde i det de holdt på med. Det har også vært en inspirasjon for Vestnes videre fremtid.